Ja. Da er det denne. Noen som kjenner den igjen. Plutselig jul. Ja, jeg vet det er feil årstid. Det er en amerikansk Amber Ale. 35. Nei, 36 IBU. Fargen er EBC altså. Er 29. Alkoholen er 7,1. Og det var tappa. 27.11.23. Så. Ja. Og jeg tar to ganger. Jeg kan slette meg til 2,5 finger. Fint skum. Lag det tett. Ja, det er ikke slett å begynne å vette på kameraet. Det gitt ikke. Men det er tett, men det er noe svære holder i den. Eller sirkler. Nå ser det jo rett ut stuvinduet. Det er, Amber Ale er jo rødskjær, eller, ja, kan jo ha brunnet seg noe. Men jeg vil si det minner om, ja, på farge rødbrus, faktisk. Altså den gode gamle rødbrusen, da. Bra karbonisert. Veldig karbonisert. Men bra karbonisert, men det er godt liv i dag. Forsiktig humla, må jeg lese, men det skal jo de være, egentlig. Ja. 36 i bud, det er ikke mye, egentlig. Det er tommelhøy, i hvert fall. Jeg vil si fruktige hummer. Og jeg får også noe som minner meg litt om tørka frukt. Eller, ja, det er godt det som jeg har pratet om i masse videoer, så jeg greier aldri å huske navnet på nå. Det er ikke tusenfryd, det er noe som tipset meg om at det var tusenfryd, men det er ikke det. Det var i noe à la dentesk, og tre eller fire farger. Så tørka frukt, jeg synes det er kjent. Appelsin. Kanskje tørka appelsin. Men det er noe som minner om appelsin, i hvert fall. Et lite sniv av skalle. Øvre okse. Altså litt sånn, kanskje, altså man skal jo ikke bruke det over det, men jeg mener at appelsin skal ha noen skredde appelsin. Den spruten du får av det der, det kan lukte litt parfyme på en måte. Markpreget, det er det litt i gang. Men det er humla som. Ja, søng høyest. Hvis ikke jeg husker feil, så er det her en Fresh World Kit. Men det kommer ikke til å si før jeg laster videoen opp.
fruktig. Också på smak. Jag känner något som minner mig om kaskett. Och så lite. Ja, grapefrukt. Furu pine. På smak. Så att det kan vara brukt något cascade i det här. Och hvis det är fresh work it så är det väldigt tämmerlig vad slags hummer som är brukt. Eller att man känner ja, vad slags bryggeris har laget och så kan man gå in och finna uppskriften där. Via den. Hvis det er den karen jeg tenker på, jeg kommer ikke til å si navn da, inntil videoen kommer opp, og da blir det bli grinet. Så er det nok kjøp og brygging. Det blir jo en lang video, men jeg får noen bare vokse. Der er sødme. Jeg vil ikke si at det søtt. Kanskje søtt, men jeg liker den egentlig, for den gir litt sånn med følelse av frukten, av karakteren fra frukt. Jeg synes mye av de her moderne ølene har gått over til å bruke tingene som er så hjelpbart at hvis du tenker frukt eller at det er brukt frukt i det så ja jeg hører bare bitterheten ifra frukten seg igjen på grunn av at sukkeret er opp så, eller utom nå kjenner jeg mer av det her klassiske cascade. Og så liksom treverk. Granor. Kva. Det er jo grapefrukt og i cascade. Ser de på aroma. Jeg er enig, men jeg synes at pine er mye mer. Men jeg kjenner ting som minner meg om cascade. Og så humra. Godt død. Ja, faktisk. Faktisk sånn at jeg vil si det her var sabla godt. Jeg ser jo videoen går og ja. Men jeg ikke så nøy. Men, jeg vil si det er så bra godt. Det er pent ord i stedet først. Håper ikke noen hørte. Og rapporterer det. Det kunne jeg faktisk egentlig ha tenkt meg selv. Og hatt med et juleøl. Til maten vet jeg ikke om det er bittert nok. Men nå er jeg jo i Ipacar da, når det gjelder julemat da. Men til kaken og kanskje da man drikker juleølet. Juleølet begynner å drukke mest som et øldrekt alene. Men vi skal komme til en konklusjon for det her går hei til vår stokk og steg. Huff! Og da skal vi ta oss en liten jeg har tobaksreklamen.
Amber Ale är det. Och nu har ju folk alltså migrerat. Nu snackar Kelly stora då. Har vi inte kallat allt för julöl. Du har ju till och med julepils. Och vad är för skillnad om det är en vanlig pils? Inte mycket i alla fall. Jag ska sträcka mig till en femmar. Det är i gränsområdet. Om det är ett slejskutt. Eller det är sånt att det vill inte bli någon krångel på om det är slejskutt och så skulle det sträcka. Det är gott. Men det kunde kanske varit lite mer sån. Ja, det var jul då så ville jag se det. Ett julöl då. Så ville jag kanske ha. Bäst det skulle vara till mat då. Så ville jag ha med i spark. Men Embraden är ju inte något sån höj i bur. Öl då. Och jag tror vi ser vatsigt.